Der har vi jorda sett ovenfra, altså fra Nordpolen der, ute i verdensrommet. Der har vi sola, og sola den trekker på jorda. Der har vi månen, og den trekker også, og siden den er mye nærmere, så er det, det trekker kraftigere. I sum så fører det her til at det oppstår en sånn bølge, eller to bølger faktisk, på jordoverflata. Men siden jorda roterer rundt sånn her, så beveger altså de her bølgene seg rundt på jorda, og det da får jo da en frekvens på 12 timer, cirka. De her bølgene, de blir avbøyd og forsinket av landmassene på jorda, og det her er da bidrar til at det er flere tidevannsbølger og store forskjeller i tidevannsforskjell, så store variasjoner i tidevannsforskjell etter hvor hen på jordoverflata man er. Som navigatør så gir tidevann oss to forskjellige utfordringer. Det ene er det at vannnivået det endrer seg kontinuerlig, og som en konsekvens av det så er den tilgjengelige dybde over grunnen og tilgjengelig friseilingshøyde under brue og luftspenn og sånn, den vil også variere, og det er noe man må ta hensyn til i seilasplanlegging. I tillegg så vil da det her vannet som flytter seg fram og tilbake skape strøm. Den strømmen påvirker kurs og fart, og kan vanskeliggjøre en rekke arbeidsoperasjoner som vi ellers skulle holdt på med. Så vi må forholde oss til begge deler. Vi må kunne forutse og forholde oss til begge de der faktorene. Springflo, eller springvann, er et begrep vi skal kjenne til. Det her, her har vi springflo ved fullmåne. Da er hele måneflata synlig, og denne tyngdekraften trekket fra sol og måne virker i samme fase, altså stort sett i samme retning, kan man si. Da blir tidevannsbølgene på det høyeste, og det kaller vi for spring. Så går det cirka ei, og vi får stor bølge sånn, den snurrer rundt, eller jorda snurrer rundt, og bølgen flytter seg. Så går det ei ukes tid. Da har vi kommet til nipp halvmåne, og der er månen ned, altså han minkende måne. Da er den synlige delen av månen mindre. Kreften ifra sol og måne står vinkelrett på hverandre, de er i motfase, og da blir tidevannsforskjellen minst. Og vi ser på månens overflata der at det er den veien som synes når det er minkende måne. Det kalles nipp. Så har vi springflo ved nymåne, altså når ingen deler av måneflata er synlige. Så igjen så virker trekket fra sol og måne i samme retning, samme fase, og du får store tidevannsforskjeller. Igjen kalles spring nymåne. Går det i uka til, månen øker mer og mer, måneflata blir synlig, men tyngdekraften trekker ifra sol og måne står vinkelrett på hverandre, og liten tidevannsforskjell. Kalles nipp. Til det er fullmåne igjen. På grunn av forsinkelser så kommer rent faktisk de største forskjellene, de største og minste forskjellene, kommer et par dager etter fullmåne og halvmåne. Den største tidevannsforskjellen gjennom året er som regel rundt vårjevndøgn, altså påsketider. Og det skyldes at både månen og sola er nært jorda på det tidspunktet, og dermed er også det tyngdekraft, altså gravitasjonen på vannet, på sitt aller sterkeste. Hvis vi tar for oss en vilkårlig måne, så kan vi se det her. Vi ser at på dette stedet her så varierer tidevannsforskjellen fra under 1 meter til nesten 3 meter. Det var fullmåne den 9. september. Vi plasserer det utover, så ser vi da at største tidevannsforskjell kommer et par dager etter den 9., minste et par dager etter den 16., så vi ser at det her rimer ganske bra.